Jokke-crew. Nei, du kan ikke filme uten uansett. Hvor er han Kristian? Jeg tror han er død. Kanskje han havner på glats, eller? Han krasjer i en politibil. Kan du gå med kampen? Kjør. Hvor skal du? Nå skal vi fem på kino og se Night and Day. Og så skal du ta på deg uansett. Ja, må ha uansett. Hva synes du om filmen? Nei, den var action bra, men... Ja. Og som passer film bra, men... Action bra, den er kjempebra. Nå har jeg nettopp vært på kinoland. Hvor er ordet nå? Ser du det? Vet du bra? Mhm. Så er det masse coke og det. Jokke, hva du gjør? Smoker noe shit og... Her har jeg... Nei, øl. Ikke fant en øl. Det er samme, her er en faen øl, men jeg holdt på med noen el, så der skulle liksom være øl. Det er fatøl, det er bare en feil stål. Det er det nyeste fra... Svensk fatøl. Pentøl. Bare søk det på Google, der finner du med en gang. Ikke sant, Ruk? Ja. Triks. Nå skal han krisse og gjøre triks. Ja, Jokke, hva han sier? Nei. Sier at han må ha mer grunngass. Ja, men da snakkes vi i morgen. Du mener siden i dag? Ja, men siden i dag, siden klokka er fem. Ha det. Snakkes. Hei. Du må ikke ta med det der grunngasset.